Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det er Odd Fan TV. Det er en glede å ha med årets midtbanespiller 2021 i Odd. Her, Philip Rønningen Jørgensen. Gratulerer med kåringen som årets midtbanespiller, Philip. Tusen takk for det. Er det noe som du setter pris på, at fansen ja, verdsetter den jobben du gjør på banen? Ja, selvfølgelig gjør jeg det. Det er jo gøy at de ja, synes jeg har ja, gjort en bra jobb da, eller... Ja, så jeg må jo takke de som har stemt da, det er jo gøy det. Best jobb av alle på Odd ifølge flesteparten av de som har vært med og stemt her. Hvordan føler du selv at sesongen din har vært da, 2021-sesongen? Nei, det har jo vært, vi har jo ikke gjort det så bra den sesongen her da. Så det kunne jo ha vært bedre kanskje da, kanskje variert litt mye da, så... Noen kamper har vært bra, kanskje, og så noen ikke fullt så bra, kanskje, men nei, så er det bare å jobbe videre nå, da, kanskje. Så, ja, for å bli litt mer stabil, kanskje, for meg selv, da, over hele sesongen. Ja. Hva er det du tenker at du, da, som er ansett som et kjempetalent, styrer skuta på et eliteserielag allerede som 19-åring? Hva er det du skal utvikle deg på da, sånn som du tenker, for å få den stabiliteten og det som du snakker om da? Nei, det er jo bare å ja, tørre litt mer, kanskje da, være meg selv litt mer i alle kamper da, og ja, spille på det som jeg vet jeg er god på, ja, og slike ting da, ikke bli ja, for mye komfortson og sånne ting kanskje da, som kanskje er i noen kamper kanskje. Litt slike ting. Ja. 31 kamper under beltet i år. Det er en bra belastning det på en relativt komprimert sesong. Hvordan opplever du det fysisk? Blir du sliten i perioder, eller hvordan er det? Ja, man merker det kanskje litt, men det har gått fint egentlig. Vi har ja, bra, vi får resultert bra og... Og jeg har fått trent godt i preseason og slike ting, så vi var klare for det. Og ja, så jeg følte det gikk bra egentlig, men ja, du merker det jo litt sånn innimellom. Jeg har jo merket det litt på kroppen noen ganger liksom, men ja, da går det fint, og da tar de liksom å styre belastning og sånn. De tar hensyn, treneren og sånn, hvis du ja, merker noe og slike ting. Så, ja, men det har gått fint egentlig. Ja. Litt om laget, du nevnte jo litt om det selv også. En ganske forferdelig høst egentlig, det, som endte med nesten sånn kvalik frykt der på slutten, selv om det ble jo en del poeng ned til Brann til slutt da, på 14. plassen, men en slags kollaps, kan vi kanskje kalle det, jeg vet ikke hvordan du opplevde det fra innsida og sånn personlig. Ja, nei, det var jo tøft der når vi ikke vant på masse kamper der den høsten der, og ja, det var jo, ja, vi følte, det er jo mer som bor i oss, føler vi da, og vi fikk ikke helt vist det frem, og ja, det fløyte ikke så mye for oss da på høsten der, og noen kamper så var det kanskje, jeg følte vi fortjente litt mer og sånn, men ja, det fløyte ikke for oss, og nei, vi har lyst til å bare glemme den sesongen egentlig, og ja, vise hva som bor i oss neste sesong da. Jeg tror alle er giret på det egentlig. Så må vi jo selvfølgelig lære av den sesongen her da, og ja, sørge for å gjøre det bedre neste sesong. Ja, det handler jo litt om å komme i flytsone, og på en måte motsatt flytsone da, som dere liksom kom inn i motgang. For det sitter vel kanskje en del i huet til slutt, når det blir som det blir? Ja, det kan ha litt med det også å gjøre, at det går jo litt i huet over. Så ja, det handler jo om å finne flytsonen også, ja, som du sa. Ingen tvil om at potensialet er høyt i Odd-laget. Du er en av de som er viktige der. En annen som er viktig er jo Joshua Kittolano, da, som for å nevne det, så var jo han den som ble en soleklar toer på kåringa av årets midtbanespiller. Kanskje ikke så overraskende det heller. Hvordan er det i Kragerø i jula da? Er det snø og sånn der nede også?
Ja, det snør som snør nå, ser jeg, og snødde i går, og ja, så det snør mye nå. Ja. Ja. Åssen er fotballmiljøet der nede? Du er vel Du var vel en del av det herre fantastiske laget, var du ikke det? Vant Jo. dere Norway Cup, eller åssen var det greiene Ja, der? vi vant Dana Cup, vant vi et Dana år. Cup, ja. Ja, det vant vi et år. Da spilte jeg jo egentlig på juniorlaget til Odd, da, men så fikk jeg lov å være med i Kragerø, da. Ja. Som sånn lånespiller, siden ja, det var jo faren min var trener for det laget og sånn, så da var jeg med. Ok. Og så ja, har vi jo ja, 02 og 03 kull i Kragerø har alltid vært veldig bra, liksom. Og vi har gjort det bra i serien, liksom. Og ja, det har Ja. vært et veldig bra lag her, så. Husker jeg så dere en gang, det er jo lenge siden, da var dere jo Det tror jeg var sjuer fotball, ja, som dere var på Hercules her på en eller annen cup. Som dere da trilla ball rundt alle de andre laga dere møtte der, så det var litt spesielt bra lag, altså. Ja, vi hadde et ganske bra lag, så det var veldig gøy å spille her i kveld. Åssen har det gått med de andre der, da? Er det noen andre som som lever av fotballen, for å si det sånn? Nei, du har jo noen som er som fortsatt går, som går på toppidrett der oppe, da. Broren min går jo på toppidrett nå, og de spiller jo på juniorlaget der og litt ja, har vært med i andre divisjon og sånn, da, Mod 2 og flere av de, liksom. Det er et par Ja. som fortsatt holder på, ja, er gode og ja, ønsker å bli gode. Så det blir spennende å se da, om noen av de klarer det. Absolutt, absolutt. Spurte Leopold i går. Han er jo svensk, da, sitter i Stockholm og feirer jul, så der er det jo litt andre greier. Men hva som er julemat for han, da? Du får få spørsmålet, du òg, da. Hva er det som står på bordet når Rønningen, Jørgensen-familien feirer jul, da? Er det ribbe eller lutefisk, eller hva er det der? Det er ikke Nei. makrell? Nei, det er ikke det. Er noe. Det er pinnekjøtt eller ribbe. Jeg skal feire med familien til mor. Jeg skal til moren min i år. Og Ja. da Jeg er egentlig ikke helt sikker på hva vi skal ha i år, faktisk. Men jeg tror de snakka om noe pinnekjøtt, tror jeg. Pinnekjøtt, ja. Hva er favoritten, da? Favoritten min. Jeg vet ikke. Jeg spiser egentlig både pinnekjøtt og ribbe, egentlig. Det er det som jeg liker best. Ikke noe sånn lutefisk og sånn. Det er jeg ikke noe glad i. Nei, det går ikke. Nei, det går ikke. Det går Nei, ikke. det går ikke. Ja, men det høres bra ut. Da er vi enige på det. Du har fri til ferie fram til 12. januar nå, er det ikke sånn? Jo, 12. januar begynner vi igjen, ja. Hvor mye løper eller trener en kommende eliteseriestjerne i ferien, da? Nei, vi har jo fått noen programmer og sånn, da. Fra ja, Mikkel og Anders, de trener fisketrenere og sånn. Så ja, prøver vi å følge det. Men jeg pleier jo stort sett nesten egentlig å samle sammen den gjengen da, i Kragerø som jeg spilte med før, da. Og spille med de egentlig nesten hver dag, så er vi på banen. Så Ja. ja, det ja, blir jo mye trening egentlig. Syns det er gøy da, å spille med kompisen igjen som jeg spilte med før, så. Ikke sant? Så det er på en måte Løkka-fotballen lever, selv om noen har på en måte vokst ut av den løkka. Ja, det blir det. Ja, men det er kjempebra, Filip. Da på vegne av Odd FanTV og de som ser på og har stemt deg fram, så ønsker jeg deg og familien en god jul. Jo, tusen takk. Tusen takk. I Og like måte. lykke til med neste sesong av preseason, da, som starter 12. januar. Da er det starten på en bedre sesong, får vi håpe og krysse fingra for, og det er jeg helt sikker på at det blir også. Ja, det får jeg håpe på. Ja. Nei, men det er kjempebra, Filip. Takk skal du ha. Jo, takk. Jepp. Ha det bra. Ha det.